Mine damer og herrer, om et lite øyeblikk møter vi kveldens hovedgjest, Leo Ajkic. Hallo, Leo. Hallo, Leo. Kategori, eller er det kære eller kategori? Leo sier kategori. Kategori, er det ikke, ja. Hva er det det går i? Kategori. Kategori, men jeg tror jeg tar av disse her. Går det fint? Ja. Jeg liker ikke noen lesbe så mye, så det er derfor det er litt greit å få de ut av det. Sånn. Men jeg må jo si, jeg ser jo grådig digg ut i dag. Alltid. Alltid, ikke sant? Ja. Det er nå jeg er endelig gjest, ikke sant? I nytt TV-program, ikke sant? Og talkshow. Og folk får jo liksom ikke nok av meg, mann, ikke sant? Aldri. Nei. Hvordan kan de få nok av Leo? Altså, det er jo det vi tenker hele tiden. Jeg tenker det hele tiden. Jeg skal gå ut der nå, ikke sant vel? Og jeg skal bare ta den scenen. Skjønner du hva jeg mener, mann? Men måten de aldri får nok av meg er at vi går ikke og tar alle scenene. Vi tar de best betalte scenene. Vi tar de best betalte, mann. Det er det det går. Kvalitet og kvantitet. Men det kommer jo sikkert... Jeg sitter liksom og tenker alltid før jeg går inn i et sånt talkshow og skal bli intervjuet og sånn, så sitter jeg og tenker, hva er det de vil spørre meg om? For det vil sikkert spørre meg om damer, ikke sant, eller sånt. Og jeg har jo vært typen til de hotteste kjendisene i landet, og hvem er det egentlig jeg likte best når jeg tenker tilbake igjen egentlig på alle disse her? Kanskje Anne Rimmen. Anne Rimmen. Hva tenker jeg om Anne Rimmen? Jeg tenker vel at hun... Hun kanskje hadde tatt seg best ut ved siden av meg. Hun passer best til meg, liksom. Jeg er høy og mørk, hun er høy og lys, ikke sant? Og kan mye om idrett og sånn, men... når det gjelder musikk, jeg tenker liksom, hvis vi kommer inn der, liksom... Kanskje de vil snakke om arbeidet som jeg har gjort for klikken min, ikke sant? Lars Gaular. Lars Gaular, Vøvlar. Ja, Vøvlar, ja. Fjorden Baby, han store P, du... Store P. Store P. Du vet hva P står for, sant? Store P. Jeg glemte ut hva P-en stod for. Du vet, P, mann. Store P. Ja. Yeah. Ah. Hvordan vet du at han... Eller hvordan vet jeg at han... Du får sjekke. Jeg vet ikke. Du får bare sjekke noen som har sjekket. Jeg vet ikke. Men det er navnet han, Store P. Ok, så han alltid kaller seg for Store P, ja, ja. Uten at jeg har sjekket om han egentlig kan stå for det ordet han kaller seg, liksom. Ja. Ok, så jeg går god ifra det. Jeg ser vi har fått vodka her. Mm. Det er jo ikke feil av oss å åpne oss og ta en liten lukt på den. Nei, det er jo ikke det. Det minner. Det minner en sånn white spirit som du fjerner maling med. Men det var kong å møtes på denne måten, mann. Respekt. Ja. Respekt. Kult å møte seg selv, ass. Mine damer og herrer, her er han. Ta vel imot Leo Ajkic. Fett.